Morgen. Hvordan går det? Nei, det... Kari, sjekk her da. Altså, det er jo samme gamle. Ja vel. Tror du at sola kommer til å skinne hele året? Søring. Ja, hvordan går det her da? 6,5 kilowatt. Det er bra. Spring, Karsten. Spring. Jeg bare låner litt den. Sorry, jeg skal gå med en gang. Ja vel. Selv berget du også. Gjør det billig.